først var det Diamond Fanfare av Samuel Hazo, og så er det Centuria av James Sveringen. Og mens korpset da tar den siste finishen og gjør seg klare, og vi venter på at de siste kommer inn, at vi skal starte presis, så kan jeg da passe på å presentere de to dommerne som skal få lov til å både gi sine kommentarer til korpset spesifikt, men også sette rekkefølgen da. Og da tar vi vel imot Henriette Wifleig og Øystein Olsen Vadseth som sitter bak der. Så kan jeg nevne at premieutdeling, det er ventet å være her i salen cirka kvart på sju, litt avhengig av hvor mye dommerne trenger etter siste korps. Da lukkes dørene. Og vi gjør klart for Bekkelaget Skoles Musikkorps og deres dirigent Andreas Olsson. Thank you.
Thank you.
Gratulerer med Kolsen innsatsen.